sinneskild som var som ruska lagen. Nemlig vitere hens ned ved Jesu ord. Vær frimodig sønnens tjenere, nei tilgitt. Herrens frelsesverk er for en vær som da synderinnen stod og gråt ved Jesu føtter, der i Simon fariseerens hus. Hennes synderliv var kjent for hele mengden, og hun trengte så det Jesu skjønne ord. Synderen en dag her står for dommen, og det kreves nå må gjelda bli betalt. Da står Jesus der og viser sine hender. Du er fri, han har jo gjelda din betalt. Halleluja! Og når synderen en dag er står for dommen, og den krever nå må gjelda bli betalt, da står Jesus.